folkens, da skal jeg simulere en veldig enkel look for dere som ikke har lyst til å gjøre så mye ut av Halloween, men gjerne har lyst til å være med. Så det bare til å ta en god amount med gasspinn. Ta det rundt og over øynene, og presse det på malingen. Det å sprute litt rene blod her, sånn. Så det bare til å hive på seg dette. Da var den looken overstått. Kjempeekkel, men også kjempeenkel.